Fitform Nordic 3. Komfort og tilpassningsmuligheter i særklasse. Stolen har som standard elektrisk regulering av ryggvinkel, setevinkel og benstøtte, i tillegg til vinkling av toppdel på rygg. Man kan derfor enkelt finne en god og trygg sittestilling eller liggestilling for en liten hvil. Sete og ryggputer oppleves som komfortable, samtidig som de gir god trykkavlastning og stabilitet. For at stolen skal kunne tilpasses den enkelte best mulig, finnes et stort utvalg av både sete og ryggputer som enkelt lar seg skifte ut. Fitform Nordic 3 har en tiltfunksjon på hele 35 grader, som sammen med regulering av benstøtten gjør det mulig å få bruker i sjokkleie om det er behov. Svingfunksjonen betjenes med en hendel som kan justeres i ønsket vinkel og monteres på begge sider av stolen. Manuell regulerbar korsryggstøtte med håndpumpe som også kan høydereguleres. Alle stoler har justerbar setehøyde, setedybde, lengde og vinkel på benstøtte, høyderegulering av armlene, på en standardstol er det også mulighet for ekstra lang benlengde, samt ulike rygghøyder. Fitform Nordic 3 har en løftemekanisme som skiller seg fra andre stoler og gjør det enklere å komme seg opp i stående stilling, fordi benstøtten gir rom til å sette bena bedre under seg. Det H-formede understellet gir også en ekstra stabilitet når man skal ut og inn av stolen, og gir en viktig trygghetsfølelse. Stolen leveres i mange forskjellige setebredder.